Politiet har iverksatt en omfattende etterforskning i forbindelse med at to personer ble funnet døde på en adresse i Vågsbygd i Kristiansand i går. En person er nå siktet for drapene, og vi har etterlyst denne personen internasjonalt. Vi kan på nåværende tidspunkt ikke gå inn på hvem som er siktet i saken. Politiet har ikke vært i kontakt med den siktede og ønsker naturligvis å komme i kontakt med vedkommende. Politiet etterforsker saken bredt. Vi jobber ut ifra flere hypoteser. For politiet så er det nå viktig å formidle at en siktelse i en straffesak ikke betyr at vedkommende er gjerningspersonen. Vi holder fortsatt alle muligheter åpne, og vi utelukker ikke at det er andre eller flere gjerningspersoner.